Den som fremstiller et kjemisk stoff, har også ansvaret for å lage en beskrivelse av det. Beskrivelsen kalles et sikkerhetsdatablad. Det skal følge stoffet og være tilgjengelig for alle som anvender det. Hensikten med sikkerhetsdatabladene er at de skal gi så mye informasjon om de kjemiske stoffene at all behandling kan foregå riktig og sikkert. Slik at mennesker, miljø eller omgivelser ikke blir skadet. Med bakgrunn i flere lover er det i Norge laget en forskrift som bl.a. omhandler klassifisering og merking av farlige kjemikalier. Det er denne forskriften som er grunnlaget for utarbeidelsen av Sikkerhetsdatablad, og for alt som sies i denne e-forelesningen. Emballasjen til kjemikaliene skal også merkes. Det skal brukes godt synlige symboler samt skriftlige advarsler. Både symboler og tekst er standardisert, Og til sammen skal de gi tilstrekkelige opplysninger om farene forbundet med innholdet. Dette symbolet vil du lett kjenne igjen. Både dette og andre symboler skal innen 2015 erstattes av nye symboler. Slik ser det nye symbolet ut. Kjemiske stoff inndeles i grupper etter hvilke egenskaper de har. Ett stoff kan ofte tilhøre flere grupper. F.eks. er bensin både giftig, miljøskadelig og brannfarlig. En type inndeling av stoffene skjer etter fysiske egenskaper. Det er særlig viktig å vite dette for de som transporterer og håndterer uåpnede beholdere, og med tanke på lagring. Inndelingen består av fire klasser. Eksplosiv. Oksiderende. Ekstremt brannfarlig. Meget brannfarlig. De som skal bruke stoffene, må naturligvis også kjenne til brann- og eksplosjonsfare. Men enda viktigere er det å vite hvordan de virker på levende organismer, inkludert dem selv og arbeidskameratene. De uttrykkene som brukes for å beskrive helsefare, er meget giftig giftig helseskadelig etsende irriterende. Det er også et samlebegrep som forteller noe om hvordan stoffene virker på omgivelsene om stoffet er miljøskadelig, dvs. Si, om det er farlig ved spredning til vann, jord og luft. Stoffer kan være akutt giftige for planter og dyr, eller de kan ha langtidsvirkninger. For å gjøre det lett for produsentene å lage gode sikkerhetsdatablad, inneholder forskriften mange standarduttrykk for risikofare. De kalles risikosetninger og sikkerhetssetninger. Det finnes 68 risikosetninger og 64 sikkerhetssetninger. Eksempler på risikosetninger er R11 meget brannfarlig og R22 farlig ved svelging. Uttrykkene 'oppbevares innelåst' og 'oppbevares tørt' er sikkerhetssetning nummer én og åtte. Det er mulig å kombinere forskjellige setninger. F.eks. betyr R48-23-24-25 giftig, alvorlig helsefare ved lengre tids påvirkning ved innånding, hudkontakt og svelging. I og med at disse setningene er internasjonale, er det lett å oversette advarslene hvis man bare vet numrene de har. I et sikkerhetsdatablad er det noen punkter som må være med. En, Identifikasjon av stoffet stoffblandingen og av selskapet foretaket. To, farlige egenskaper. Dette er f.eks. risikosetninger. Tre, sammensetning opplysninger om innholdsstoffer. Fire, førstehjelpstiltak. Fem, tiltak ved brannslukking. Tiltak ved utilsiktet utslipp. 7. Håndtering og lagring. 8. Eksponeringskontroll, personlig verneutstyr. 9. Fysiske og kjemiske egenskaper. 10. Stabilitet og reaktivitet. 11. Toksikologisk informasjon. 12. Miljøopplysninger. 13. Fjerning av kjemikalieavfall. 14. Transportinformasjon. 15. Opplysninger om lover og forskrifter. 16. Andre opplysninger. I et skolelaboratorium skal sikkerhetsdatabladene for alle kjemikalier som finnes på laben, samles i permer som skal være tilgjengelig for alle brukere. Før et kjemikalie benyttes... Skal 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 man man ha gjort seg kjent med hvordan det skal håndteres, og hvilke vernetiltak man skal iverksette. Hvis man blir skadet av en kjemikalie og må på sykehus eller til lege, skal sikkerhetsdatabladet følge med den skadede.